Kjære landsmøte. Erna har bedt oss om å føde flere barn. Tette avløp, mangel på varmt vann og mødre som gråter fordi det ikke er plass til partner. Dette var just overskriften om fødeavdelingen på Sørlandet sykehus i Kristiansand. Og sykehusledelsen de bekrefter på grensen til uforsvarlige forhold. Kristiansand sykehus er en del av helseforetaket Sør-Øst. Det betyr at alle midlene, drift og investering skal fordeles på flere sykehus. Og det er helseforetak som tar prioriteringer. Skal man investere, så risikerer man da å måtte kutte i drift med å nedbemanne og effektivisere. Som en butikk. For Kristiansand så betyr det at opprustningen av fødeavdelingen ikke kan skje før om kanskje 10 år. Og når politikere fra Arbeiderpartiet, Høyre og FRP retter kritikk mot sykehusledelsen, så er det noe som skurer. For det er partier som er ansvarlige for den styringsmodellen som vi har i dag. Senterpartiet har siden starten vært tydelige på at vi vil ta sykehusene tilbake til den folkevalgte styringen. Vi vil skille mellom drift og investeringer, slik at sykehusene ikke må kutte i driften for å få råd til de nødvendige investeringene. Og ikke minst så må sykehusene finansieres over ramme og ikke innsatsstyrt sånn som det er i dag. Det som ligger i programmet vi behandler i helga, det er tydelig av vårt standpunkt. Det handler om trygghet, beredskap og lokalt eierskap. Og kanskje neste gang Senterpartiet fremmer forslag på Stortinget om å avvikle helseforetaksmodellen, så vil til og med Erna være med på laget. Takk.